Scum. You are the heir to the throne. Yeah, my son. He's supposed to be like the prince of Wakanda. Wakanda is a fictional place. Not to everybody. Zamunda is a very real nation. I don't need no handout. Wait a minute. Hey, I'm gonna go pack. Okay, baby. Hei, det er Kenny P her. Jeg har med meg Håvard The Real Deal for å snakke om del 2 av Coming to America, og dette er også en del 2 av en videoserie. Jeg tenkte vi kan gjøre det litt på samme måte her. Du har, vi kan gå inn på, hva handler denne filmen om i forhold, Håvard? Ja, det handler jo om 20 eller 30 år etter, så er jo Hakim i Zamunda igjen. Eller, han er i Zamunda der han hører til, og faren er jo ferdig med å gå bort, så han skal bli konge. Men så er jo ikke det spørsmålet. Spørsmålet er at hvem skal bli konge etter han igjen? Ja. Og da har han jo bare døtre. Og det er et problem i Zamunda, at det er bare døtre. Så derfor finner han plutselig ut at han har jo en sønn allikevel i Amerika. Ja, en slags heksedoktor kommer og sier at det er en. Nesten så du tror det er han apekatten i Lion King som dukker opp. Og så er det det at han må tilbake til Zamunda da, og så er det jo kommet Wesley Snipes inn som en liten karakter og forteller at hvis ikke dette er ekte sønnen din, så har du et stort problem. Mm. Og så går da litt av filmen på å vise at om det er sønnen hans eller ikke, og så er det jo litt romantikk, og så er det litt action, og så er det litt moro også. Stemmer det. Så den nye hovedrolleinnehaveren er for så vidt en ny karakter, som da er sønnen Eddie Murphy, som blir hentet, og så du får både det der med at Eddie Murphy er tilbake til gamle traktor som han var for 30 år siden, i litt av filmen, og så er det også han der sønnen da, som skal fisk ut av vannhistorie i hva heter plassen? Zamunda. Det var rett på siden av Wakanda. Ja, det er rett på siden av Wakanda. Ja, stemmer. For Wesley Snipes er jo fra et annet land. Og det er litt moro at det kommer, vi får liksom se litt sånn interne kriging der. Men de er jo veldig lidige i Amerika da. Så de har rett at de er coming to America, men de er coming to America and then leaving America again very quickly. Ja, men de er selvfølgelig i barbershoppen. Ja, selvfølgelig. Og prøver å cracke et par jokes. It is so good to see you. Well, Abby, damn, look who done come up in here. Hey, it's Kunta Kinte and Ebola. Famine and blood diamonds. Nelson Mandela and Winnie. Those hungry babies with the flies on the face. Hey, oh, that's too much. Now, you stepped over the line. Now, we won't be talking that kind of shit about the hungry babies. You're going to have to get out of my chair. Politically incorrect. So what you doing back here, Hotel Rwanda? Det synes jeg var ganske morsomt, for det var jo det sa, hyggelig gjensyn. Ja, det er hyggelig gjensyn. Ja, så er det jo det at han har jo... Åja, det fortsatt her, ja, men siden den gang så har det kommet masse Starbucks og greier rundt meg, så nå er jo denne her eiendommen min verdt 10 millioner dollar. Stemmer. And I'm gonna sell it and buy a Tesla. Ja, stemmer det. Det var jo ganske morsomme kommentar. Og så har du, faktisk når de kommer inn der så sier han, hey, it's Kunta Kinte igjen, Ebola, kaller han de. Og det er liksom bare sånn, det hadde ikke vært greit hvis det ikke var Africans som sa det. Nei, og der kommer vi opp til det som jeg nevnte tidligere er litt problemer, for det er jo unnfengelsen av denne her sønnen her. Mm. Det er jo ikke helt kosher å gjøre sånt. Nei, det er jo faktisk en rape. Det er jo faktisk en rape scene. En date rape. Ja. Leslie Jones, som har også vært i Ghostbusters 2, hun date rape Eddie Murphy. Ja. Og det er klart at han var jo ikke med noen andre i første filmen, så de må jo ha løst det her manusteknisk på en sånn måte. Ja. Men jeg kan ikke forstå at de ikke kunne klare å løse det på en bedre måte, fordi at hadde det rollene vært omvendt, og det var en mann, det var en dame, det var omvendt roller, så hadde det vært en forferdelig film. Ja. Det blitt lov. Helt grusom. Så den stiller jeg litt spørsmål til. Ja, for der har du dette med når du skal begynne å fikse ting og endre på ting i etterkant. Det er derfor jeg ikke liker prequels og kødding med fortiden i film. Mm. For her har du både det, altså, han fikk jo tross alt en håndjobb av søster, når han i en, som heller ikke kom frem, og så har han også låget med Leslie Jones. Mm. Så han har ikke gjort helt det han sa til Lisa McDowell. Ikke sant, og det gjør den første han kaster litt driv på den første filmen. Ja, det er ikke det. Så romantisk plutselig lenger. Stemmer det. Så det er litt, men nå snakker vi jo om de, nå spoiler vi litt da, men utenom det, så er det jo, synes jeg når de kommer tilbake som under, så er det jo, det er moro, det går sin gang, og jeg synes det er ganske koselig. Wesley Snipes.
er kjekt å se igjen. Han er, han er faktisk skikkelig flink, og han er morsom, og han er en latterlig karakter, men utrolig artig sveis. Han kunne de brukt mer av. Ja, ja, ja. Og jeg har sett han i et par ting de siste par årene, og han er gøy hver gang han er der. Han overtar scenen totalt. Ja, jeg synes også Arsenio Hall var veldig bra her. Han står liksom... når jeg ser disse, så står han alltid i bakgrunnen, og så spiller han, selv om han ikke sier noe, så har masse sånne ansiktsuttrykk, og det synes jeg er veldig morsomt å se på. Ja, for han kommer fra, hva er det hette, de komikreiene som de var med Living Color, eller et eller annet sånt opplegg? Ja, det husker jeg ikke, men det kan godt være. De er i hvert fall, det er i hvert fall veldig godt samspill fortsatt med de to, og spillet som Arsenio Hall gjør på en måte uten Eddie Murphy, der han liksom bare står i bakgrunnen. Og, ja, altså, når jeg ser han også, både han og Wesley Snipes, for så vidt, så lurer jeg på, altså, de må brukes mer. Hvorfor har ikke de vært oftere med rundt omkring? Og han spilte jo i fjor i en OK-film, han Eddie Murphy. Om en sånn, ja, det var den samme som han regissøren her har lagt. Ja, stemmer det. Dolomite. Ja, Dolomite. Ja. Som jeg også synes var en ganske artig film, og det også var vel Wesley Snipes. Ja, det husker jeg ikke. Mener jeg husker, en kul rolle. Men der skulle de hatt Arsenio også, tenker jeg. Ja. Men en liten joke også, altså, det var ikke mange joker som funket for meg her. Men jeg synes et par av de hadde, de barbershop-greiene, den første sag. Men hva var den ene sa? I'm gonna fix them long titties in Africa. Ja, ja. Hva er det slags kommentar? Har de long titties i Afrika? Ja, på alle de bildene så har de jo det da. Ja. Så, nei, så det er mye, og det, er jo, det viser jo litt hva politisk miljø vi er i. Og det her med han der, han, Randy Jackson. Og, Randy Jackson? Nei, ikke han, men han er preacheren. De må jo hele tiden si at han er sexually inappropriate. Ja. De må liksom si det i filmen, for at hvis ikke de sier det, så vil folk... skriver det, og så de tenker, åja, dette er gjort uten, liksom, dette er gjort med mening. Ja. De. Men når de da måtte kåle det ut, så tenker de, ja, men da er det greit. Ja. Så det er, også har han jo også en lavere aldersgrense, den her, så han må jo være litt mer skikkelig, der er ingenting fuck, og, det, og ingenting tutt pupper i de. Det kan man gå inn på. Hvorfor, hva var vitsen med å lage det? Altså, en komedie, de har jo vist med voldelige filmer som Deadpool, som er kjempeløyen, Logan, som ikke er løyen, men en voldelig film, og film for voksne. Altså, kan vi ikke lage film for voksne av det? For at jeg føler denne filmen lite av at Einen er en voksenfilm, som er løyen, litt på grunn av det, og så kommer denne her, og så skal alt være barnafilm, og det er jo ikke, barna har jo ikke noe forhold til denne. Hvorfor? De trenger jo ikke denne filmen. Nei, nei. Denne filmen er for meg og deg. Jeg skjønner ikke hvorfor barn ville sitte denne. Altså, denne filmen fungerer ikke noe særlig hvis de ikke har sittet den første. Han funker null. Og det er klart, de viser jo til og med en del fra den første i denne for å forklare for de som ikke har sittet den. Men jeg kan ikke forstå at noen hadde lyst til å se den en gang uten å ha sittet den første. Nei. Men, så jeg synes det er litt rart. Jeg burde være skrudd opp en notch med litt sexvitser, litt mer pupper og litt mer fuck you. Stemmer det. Så tror jeg det hadde vært veldig, veldig mye morsommere. Men vi er kanskje ikke målgruppe lenger, meg og deg. Ja, vi burde jo være på denne filmen. Ja, vi burde. Definitivt. Det er vi som betaler for Amazon-abonnementet. Det er det. Også spørsmål. McDowell's. Han har jo nå startet McDowell's kjede i Zamunda. Her er det korrupsjon utgår. Ja, det er jo det. Det kan umulig ha fått fotfeste der uten hjelp fra kongefamilien. Ja, det er klart. Det er skittent. Klart det er korrupsjon. Ja. Hva synes du om det? Jeg fikk bismak av det. Jeg tenkte det. Nei, det var sånn liten ekstra greie. Jeg synes ikke det var så morsom. Jeg synes ikke det var så morsom i første filmen heller. Så. Nei. Det er liksom, McDowell's, McDonald's. Og så plutselig var det Pepsi. Ja. For de tydeligvis sponset Pepsi også. Nei, det var bare lagpartiet, så det lå på lagpartiet. Altså, i en så regnes for å være kanskje verdens mest smooth produktplassering, faktisk. Ja, ja. For de ble betalt av McDonald's, men de gjorde det jo på en festlig måte da. Ja. En annen ting som jo er viktig her, det er jo selvfølgelig at vi er i en annen tid når det gjelder kvinnekamp, og i dag er det jo også 8. mars, så... Og jeg tror ikke vi spoiler veldig mye når vi sier... Vet du hva, vi spoiler... Altså, Drinksring ser denne anmeldelsen her... på så lang anmeldelse hvis du ikke har sett den filmen. Nei. Men jeg tror det ligger jo veldig kort også, og det skjønner du veldig fort i filmen, at han har bare døtre, og så er det en sønn, og de sier veldig tidlig, oh, well, the law doesn't allow a woman king, eller queen, så bare skjønner du, ja, det kommer til henne. Du ser det fra nesten scene 2 omtrent, at det her skal alt handle om at han der nye prinsen skal finne ut at han trenger ikke gjøre noe prins, for han er grei nok som han er, og damer som har forberedt seg på dette skal åpenbart bli konge. Som også, ja, som også er, det må jeg si, en veldig, veldig god skuespiller. Ja, absolutt. Og
den slåssescener, der er masse greier, og det er veldig, det er veldig bra gjort. Slåssescener er kopier fra sist gang, bare at nå er det damene som banker mennene, selvfølgelig, for det er inn at damene er best i alt, og de er sikkert også bedre enn Eddie Murphy. Føler du deg marginalisert som mann i 2021? Nei, jeg føler ikke jeg blir, men jeg synes at de smører litt tjukt på film, lærte etter tider. Ja, det, men det er klart, de smørte jo veldig tjukt på med menn fra 1900 til 1996, så det kan godt smøre på litt med kvinner nå, det går helt greit, men jeg er jo litt enig i at det er jo unge gutter også som skal vokse opp og bli formet av disse filmene, så det passer litt hva man sier til de også. Stemmer det. Ja. Men ellers så hadde kom Salt and Pepper TLC-dokter. Ja, det var morsomt. Ja, det er koselig. Det synes jeg var veldig kult. What a queen, what a queen, what a queen, what a really... Eller what a king? Ja, jeg what husker faktisk ikke. Ja. Men rett før eller rett etter der, var det en ok rap-scene av han nye helten på en måte. Han sønnen, som jeg synes var ok da. Og det var en av de øyeblikket. Ja vel, groovy, og så kom TLC og de og. Fordi at det kommer inn på det som altså, filmen synes jeg er helt grei. Jeg har ingen problemer med den. Jeg koser meg, jeg lo litt. Og så er det noen morsomme musikkscener og litt sånn. Og så er det veldig bra kostymer da. Han kan jo måtte ende i min norsker igjen. Veldig fint å se på, veldig bra mennesker og veldig gode karakterer. Så jeg synes denne filmen var middels pluss. Middels pluss, ja. Det gjør ikke du. Altså, for det første så er Lisa en veldig viktig del av en. Hun fikk ingenting å gjøre her. Det synes jeg var litt dumt. Hun ble bare en sånn biperson som stod og så på og kom kjefta litt sånn av og til. Og det, hun kunne godt fått noe mer i denne kvinnekampen. De første har snakket om den. Ja, hun kunne på en måte groomet døtrene sine litt mer. Eller? Ja. Og så har du bjeffedamer. Det er også veldig rart. Hun som på en måte var fra einen som nå skal ha stått et bjeffe i 30 år og hoppet på en fot. Ja. Og det er jo bare cruel, tenker jeg. Det er jo ikke løyinge. Nei, det synes jeg ikke var morsomt. Jeg kjente ikke det varme engang. Det var bare... Og så har du alt som skal gjentas. Jo, med kvalm. Du har Randy Watson, han sang igjen, samme gamle fyren stod og ropte at that boy's good. På slutten så avsluttes filmen med at do you really want to leave all this? Nah. Og det samme sa de en. Sweat from baboon's balls kalde han, hva heter han kompisen til Eddie? Arsenio. Ja, han kalde en det i en, og nå sa han det igjen. Altså, de gjentok til og med hver en quote, og du tenker ikke sånn. Ja, men det er derfor jeg mener at det er jo mer et hyggelig nikk enn det er en, det er jo ikke en ny film. Altså, det er akkurat som det er dette de skuespillere har vært nødt å gå og gjøre hver gang de blir møtt på gata av en fan. Ja. Og nå skal de bare filme at de gjør det, og det jeg synes ikke helt. Ja, men det er jo fordi jeg har aldri møtt de på gata, så derfor må vi få se det på film. Ja, sant. Eneste litt mest alle kule tingen var at de hadde en god samtale om oppfølgere og superfilmer. Ja, den var jo litt morsom, det er egentlig. Men når de må gjøre det, så forteller de oss egentlig at vi har ikke helt fått manus i sammen her. Nei. Så du skal egentlig ikke, og det er litt ting som er overforklart. Det der med at, he's a sexually inappropriate reverend. Så, ok, trenger ikke forklare det til oss. Og akkurat det med det der sequels-greiene, for vi vet jo det her er en sequel, vi vet det er litt tullet å gjøre det om igjen, men så må de liksom in your face si det, og det liker jeg ikke. Til og med den der elefanten. Altså, i en så springer en liten elefant forbi, så sier han, well, hello, baba. Og nå kommer selvfølgelig en stor elefant forbi, hello, baba, this is the elephant from when I was a child, bla, bla, bla. Du har fått med deg veldig mye mer ting enn jeg har fått med deg, Harry. Ja, altså, som sagt, dette er et hjertebarn, og de har gjentatt hele filmen, så jeg gikk fra glad til kvalm, for dette, det ble bare sånn, hva sko jeg med dette? Ja. For det jeg var redd for var at de skulle ødelegge den, og jeg følte de gjorde litt. Ja. Det sa jeg. Ja, nei, det er fair enough. Ja. Så, men det jeg i alle fall sitter igjen med, det er at jeg lerte at mic-droppen kom fra einen, så einen ble enda løftet, og toen er faktisk fullstendig crap. Du er der, ja. Ja, altså, jeg må jo innrømme, jeg synes det er kjekt å se alle. Ja. Jeg synes det er kjekt å se Lisa, alle karakterene, og så er det enkelte ting som er litt festlige, men
når jeg prøver å tenke hva jeg kan gi av karakter, så kan jeg ikke, altså det er ikke en einer, det er ikke en toer, for de stiller det opp, og det de er jo kjekke ting, men det er så drit å bare gjøre det samme og ukreativt. Og når Eddie Murphy sier, han brukte 4 år på det merkverket, jeg forstår ikke at det går. Så for meg så er det, det kan ikke være mann 3 år. Ja, ja. 3 av 10. Nei, jeg legger meg opp på midt på, jeg kan si 5. For jeg synes det var... Ja, da, du er jo på middels minus i hvert fall. Ja, middels pluss er det 6. Det, ja, okay. Nei, man må nok si 5, fordi jeg koste meg, men jeg husker ingenting. Men jeg satt liksom og så på lørdagskvelden og så... Ja, vel, ja, ja, nei, haha, se der, ja. Ja, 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 ok. Du liker det jo med de folk, og sant? For ja, det, men... Du gjør det. Men manuset var jo syltynt. Ja. For jeg vet av nok, jeg har hørt rykte om at det var en krangel i en, hvor Eddie Murphy hevde, han har skrevet mye av veien, og så er det en annen som hevde, og så er ikke han med nå, hvis nå er det Eddie Murphy. Og da tenker jeg at, jeg mistenker at kanskje ikke Eddie Murphy heller skrev originalt. Ja, det kan jeg være. Yes, men bare siste ting jeg skulle innom, det var jo at Duke & Duke ble jo også nevnt igjen i denne, helt i begynnelsen, så var det barnebarnet til disse to gamlingene som de også måtte dra en til å snakke med, ja, han skulle vel søke jobb, han skulle søke jobb hos de. Det var det jeg husker det. Da de blitt rik igjen, og så har han, de bygd opp alt, og så nå var sønnen eller barnebarnet et eller annet. Ja, riktig, ja, ok. Så styrte pengene de også, så det, ja. Ja, ja. Så nå fikk de en presten den også. Så bra. Så alt er presten. Yes. Men da lander vi på at filmen til sammen er under middels. Jeg slakter han. Håvard syns at det var sjående. Ja. Ja. Og det er helt greit. Men sånn er det. Men takk til de som så på, og hiv en kommentar under. Hva syns du om den originale? Og hva syns du om denne, hvis du tør å se den? Og krenk oss gjerne i kommentarfeltet. Ja. Vi snakkes etter hvert. Ha det. Likte du dette? Stikk gjerne innom Spotify og iTunes, for der har vi en veldig kul podcast. Ikke minst, husk å abonnere på YouTube. Der kommer vi jevnlig med nye videoer. Følg oss også på Facebook. Der kan du få kontakt med oss, og få med deg alt som skjer i Skunt-universet.